Hva du får nå, Missy? Hva du får nå? Å, får du kattegodt, du? Å, det der likte jeg, ja. Å, det var godt. Å, så fin du var. Gi labb. Labbe. Ja. Her snakker vi om dressert katt. Snakker om en totaldressert katt. Jeg har aldri sett en katt som spiser fra hånda før. Å, jo da, det er helt... Jeg har aldri sett det. Det var sånn der... Det er nummeret før du gir labb, du, Missy, vet du det? Gi om nummeret før du gir labb, kid. Du må bare male. Brrrr, brrrr. Så glad mat, vet du. Vi? Viser seg Missy, da. Ja, må jeg også. Har du sett av Luna noen ting da, Missy? Hvor er Luna da? Missy? Jeg er veldig avhengig av hverandre.